det blir et opprør, Erna, når du på den ene siden står på TV-en og sier at man må føde flere barn, og så får vi altså nedleggelser av fødeavdelingen, Kristiansund for eksempel, og flere altså blålysbaby som fødes ombord i ambulansen eller i grøftekanten. Da blir det opprør landet rundt mot din politikk for sentralisering. Men så er det sånn at det er noen som tjener på regjeringens politikk for sammenslåing. De har vært veldig ærlige på det, og det er altså vennene til Erna Solberg i NHO Service. Vi sier følgende om sammenslåingene. At det er mange som er for små kommuner, at det er interessant for private bedrifter å etablere seg og legge inn anbud. Vi må ha større volum enn andre for å bli lønnsomme for private bedrifter. Så altså velferdsprofitørene, de er tjent med at Erna Solberg får slått sammen kommunene, så de får større markeder for sine bedrifter. Men folk flest får lengre avstand til makta. De får færre tjenester nært seg. Det er så dårlig for folk, men bra for disse kommersielle aktørene. Siv Jensen, vær så god.